Halla, min Tara. Halla, babe. Halla. Du henger oss lenger. Vi ligger og chiller. Det verste er at det har begynt å bygge opp en sånn trygghet, fordi hvem vet hva som kommer til å dukke opp hver gang vi går i camp, men some things never change. Nei, uansett hva som har skjedd der ute, så ligger min Tara og venter på oss. Det jeg lurte på er at det var i level 6 da vi drepte her, eller går hun faktisk opp i level? Jeg håper ikke hun går opp i level. Hun holder seg bra da, for så vidt etter å ha vært død så lenge. Ja, det gjør jeg. Jeg håper hun hadde den fargen liksom før vi drepte henne, eller at hun begynner å råtne. Jeg tror hun alltid har vært blå, jeg tror det. Ja, okay. Jeg har en invisibility fetish, tydeligvis. Ah, ja vel? Fetish of kaller du Rans Moonhands. Invisibility fetish, som du... Er du kåt hele tiden, liksom? Eller må du være usynlig? Kanskje det er derfor Chuck Biff er så kåt? At det er usynlige ting overalt? Hvordan vet han det? Han føler det. Å, ja, ok. Ellers er bare tanken nok. Jeg har jo et spørsmål. Fordi i Starfield så er liksom teknologien kommet så langt at du kan bare forandre på utseendet ditt. Og du kan ikke stoppe alt. Du kan liksom slå ned litt aldring, men du kan også faktisk fjerne rynker. Du kan se yngre ut hvis du har pengene til det. Wow. Ja. Så, det er ikke så far off det. Nei, og da tenker jeg, er det noe med dere vil ha forandret? Liksom dere kunne forandre på en ting free of charge, bare for å teste teknologien og sånn. Kunne godt fjerne noen strekkmerker fra når jeg var litt rotundere. Ja. Jeg hadde nok gitt meg selv den forbrenningen jeg hadde for 10 år siden. Ja, men det går ikke helt. Nei, ok. Det må bare være kosmetisk, liksom utseendemessig. Ok. Det hadde vært eller, litt... Eller, det er et spørsmål. Kanskje du kan få tilbake på brenningen? Vet du hva? Vi sier kanskje på den, men hvis du må så velge da en annen ting. Da hadde jeg valgt, ok. Jeg tror jeg hadde fiksa synet mitt, og så kunne jeg beholdt briller som en sånn fashion statement. Å, ja. Så det hadde vært litt... Ja, egentlig, så jeg kunne jo egentlig gjort det. Men jeg får litt nøye av tanken på laser. Det er ikke så dyrt som jeg trodde det skulle være. Nei. Jeg kjenner veldig mange som har gjort det, og alle har liksom... Fleste barn har vært skikkelig redde. Mm. Men alle har bare snakket positivt om det etterpå. Jeg klarer jo ikke linser engang, ikke sant? Jeg har liksom nøya for øyeting. Ja. Så jeg vet ikke om jeg hadde fikset det. Altså, hvis jeg kunne fikse liksom ryggen, hadde vært litt digg. Bare brikke og breken og breken opp, sånn var skikkelig fin og rett og sånn. Nesa, kanskje? Eller sånn... Klump på nesa som jeg kunne ønske var bort. Ja. Hvis det er noen trøst, så har jeg aldri lagt merke til det i det hele tatt. Nei, det er bare en sånn ting jeg ser. Mm. Jeg er ekstra liksom conscious på det, fordi alle i familien har en veldig sånn normal nese, og så kommer jeg og bare, ekstra klump. Ja, motherfuckers, it's been fun. Is it time? To go longer than we've ever been. Ja, fordi dette er siste gang vi får muligheten. Skal vi gå over eller under? Jeg vil gå denne veien, som da vil lede til crashen først. Ja. Ja, jeg ja. Over, altså. Ja, hvis jeg skal tippe da. Så hvis vi går under Underdark, så er vi vel mer eller mindre der hvor vi skal være. Ja, fordi jeg følger ingen særregler da. Mm. Med at de hadde jo tenkt å gå over fjellet. Ja. Men så ble det dårlig vær. Ja. Og da måtte de gå under. Og det var veldig kult liksom, for oss, men det var ikke så fett for dem å gå under fjellet. Nei, de møtte jo Balroggen, og så forsvant Gandalf alt for lenge. Ja, og det er liksom, det skjedde veldig mye sprell der. De kan ikke risikere å miste Sven sin halvfilm. Nei, det hadde vært både en teit spoiler. Mm. Ja, shit, jeg har staven igjen nå. Så det er selvfølgelig jeg som må skrike «You shall not come forbi». Ikke sant? Ja, «Thank you, fools». Men, og da ble jeg alltid spent bare, hva hadde de møtt på hvis de gikk over fjellet? Ja, det er nettopp det. Så jeg er lett med på å gå fjellet. Okay. Back to the destination, ikke sant? It's the journey. It's the journey. Ja. Vi er ikke så investert i Lazel at vi tar med hu på den. Oi, der sa du ting. Men jeg er så glad i Karlak da. Ja, det er litt kult å ha med Karlak. Det er noe jeg kan gjøre på solo-playthroughen min, ha med Lazel. Ja. Se hva som skjer når The Gith takes over the world. Ja. Ho, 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 ho. First adventure. Ominous. Yes! Boom!
Kom ut, Scratch. Se på denne utsikten. Oh, oi, se der, ja. Wow, vent da. This is a view, ass. Vet du hva? Dette, nå kan vi ta det Final Fantasy-bildet igjen. Ja, ja, ja. Oh. Da-da-da-da-da. Der, det Final Fantasy-shotet nesten. Eller der. Oh, yeah. Busken litt I veien, men hvis jeg prøver å bare perfekt gjenskape det. Det litt for mye busk. Ja, hvis vi hadde kuttet ned noen av trærne, så hadde det blitt et perfekt bilde. Men der, der vi ganske nærme. Ja, det så rart at et fossefall, at fossen liksom aldri stopper. Den går liksom aldri tom. Det litt mystisk med fosser. Ja, men det tenkt på ekte også, bare... Ja. Det det. Niagara Falls, liksom. Hvordan det funker? Det så mye vann hele tiden. Hvor det liksom alt det vannet kommer fra? Hvem som tar med dette vannet opp igjen, si? Du har sånn der evaporation og sånn. Ja. Men at det går så fort at fossene alltid funker, ja. Det litt rart. Fakt, det så kult å kunne snakke om de tingene her med dere, altså. Ja. Dukk, dukk! Åh, vent da. Scratch! Oi, der, oi, se på han! Der, Death Shepherd. Skal vi gå ned her og se først? For det jeg tror det en person her nede. Ah, a friendly face. Oh, you are a sweet, sweet blessing, my dear. You know, I've had nothing but trouble all day. I've been accosted, chased, insulted. Look over there. They farted on me? That wretched little hive. It may look like a peaceful ruined temple, but it is overrun with brutish, stupid, rude Githyanki. Var det alt sånt? Oh, they have the audacity to call that hole a creche, as if it weren't actually a murderous training camp. Honestly, I was doing them a favor offering to buy one of their eggs. And how am I repaid? Attacked and run off like some transient... Okay. Try to buy one of their children? What? No, of course not. I was merely... Well... Look, it's just an egg. The Society of Brilliance asked me to acquire one of their own so they can incubate it. Once it hatches, raise the spawn in their tradition. The society believes a Githyanki raised in a peaceful, nurturing environment can overcome its violent nature. They may have chased me away, but surely the Gith would welcome a person with such sympathy that they can use to their creche. And once inside, you could simply purloin an egg. Det jo et interessant eksperiment, da. Men du vet. Men hva I veien for at vi trøkker nummer tre? Jeg lurer deg, liksom. Ja, så uansett hva vi velger, mener jeg, så har vi I hvert fall fått noe forrør. Ah, ja, sånn, da. Det sant. Vi kan være litt sneaky boys. Go, go, Gadget Silvertongue. Oi! Ok, Svens, nå var du virkelig... hva det heter? Nå har du gullhår I ræva. Ja, bra forsøk. Ja, ja takk. I'm gonna put down the smoothest jazz I know. Hey. Nei, jeg har ikke noe inspiration, så ja. I'm afraid that's not how it works. Egg first, compensation. Lol. Altså, hva slags monster hadde stjert et egg fra en levende skapning? Kanskje vi kan ta egget, så kan vi få en liten fugle... bjørn? Men jeg så... Hei, vent litt, Carl, var ikke det? Nei, det kan jeg ikke huske, det kan jeg ikke huske. Fordi jeg så en item her som kostet 2000. Oi. Men den heter The Graceful Cloth. Det en chest armor. Okay. You gain cat's grace and increases your dexterity score by 2. Oh. Oi. Men når vi allerede har vært litt sånn sneaky mot hun dame her. Ja. Hva om? Bare hear me out. Okay. Nick, for å bevise at du verdig den skjorta. Hva om du prøver å ta den? Men det jo ikke snilt. Nei, men hun driver og stjæler unge her. Nei, hun har ikke stjært en unge enda. Jeg skal se, kan jeg... Hvis vi først skal stjæle fra noen, så hun ganske alene. Jeg har aldri pickpocket her I spillet. Skal jeg prøve? Jeg skal bare tekste Shadowheart. Ok. Og si at vi fant en dame som ville at vi skulle
stjæle unge her. Ikke si det til Leysol. Det skulle du ikke ha sendt til gruppechatten, Karl. Shit. Ok, jeg prøver. Ja. Har det bad nick-tid? Oh. Det gikk ikke. Oi. Jeg prøver en gang til. Det gikk. Ok. Skal vi se. Hva er det? Hva er det dette betyr? Ok, jeg kan se alt av inventory. Jeg kan faktisk prøve å ta den. Jeg trenger 17 for å ta den. Åh, oh, shit. Oi. Men da har du over 50% da. Ja. Skal vi prøve? Vi prøver. Go. 3, 2... It did not work! Oh god! It did not work! Your actions have drawn the ire of... Hva gjør vi da? Skal vi love det tilbake bare for å sjekke, eller skal vi... Pui! Åh, oh, det har ikke jeg husket. Du skal... Du kunne angre på at du ville ha beber. Ja, fy søren. Hun dropper greia. Der ligger den, der ligger den. Oi, der er brevet hun fikk, til og med. Jeg tar med det brevet, ja. Requires an object's most rare, blah, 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 blah. Signed by the Collective Society of Brilliance of Baldur's Gate. Utrolig flaks at vi bare fant en sånn kul breastplate. Gratulerer med første pickpocket. En stealth armor er så fargerik. Ja. Oi, se der, ja. Se der, ja. En fargerik. Går fra å være en sånn skjult ninja in the dark til en sånn parade gjennom skaven. Oi, jeg driver om å ete. Oi. De så noen. Oi. De har sett oss. De har sett oss, og det er mange av de. Let's fight! Let's fuck. Pe-pe-pe-pe-pe! Fight! Se på portrettet til de der shepherdene, de er jo blie. Death Leopard, Death Shepherd er nesten samme. Ja, ja. Oi, hva skjer nå da? Hva er det som skjer her da? Åh, er det karma? Er det karma? Hvorfor får ikke krokka meg lov å angripe? Hva er det for noe? Skjønner jeg syk. Jeg er syk! Blei nauseous av... Åh, det var derfor. Da må du hvile litt, kanskje vi... Kan ikke du bli så sterk at du kan bruke min Thara som våpen? Ja, det er jo min, det er jo endgoalet mitt. Ja, det er det. The dream. Altså, vi skal ta med henne på tur. Ja, for da har vi på en måte liksom hun med. Ja, det er nettopp det. Ja, det er enda verre, sånn egentlig, men... Det er også veldig morsomt. Jeg kan liksom se for meg den der anime-serien, hvor bad guyen i sesong 1 er våpen i sesong 2. Ok, Svens, jeg vet hva du skal. Vær forsiktig nå. Cut! Oh! Weapon dropped. Fuck yeah! No! Oh, ja, for du er paralyzed. Nei! Oi. Jeg bommet to ganger på en som lå nede. How the hell did you manage that? How the fuck? Ok, jeg beklager gutta, men dette kan kanskje hjelpe oss veldig, ok? Ok. Ok? Ok. Å, herregud, hva er det du skal gjøre? Jeg sa ok. Ok, ok. Vet du hva fuck it gjør? Ordrer dere på svens? Eller kallak? Kjempebra! Oh. Oi. Herregud, nå er jeg masse greier, ass. Threatened, paralyzed, hunger of a dart, difficult terrain, blinded, bad looking. Ja, treff. Kjempe. The old biff 1, 2, 3. Hei, hurra, hurra, hurra. Vi to har det, jammen. Oi! Han slår meg! Nei. Han slår deg så hardt at han drepte deg, Dick! Han drepte deg! True nei, men, death! Vi har en scroll. Yes! Ja da! Altså, greit, som en rein nuke, så tror jeg nok Fireball er bedre. Men jeg tror Hunger of Adar er den beste spillen vi har akkurat nå. Det er spørsmålet, ja. Ja, men greit. Ok. Dick, I got you, babe! Det er men så kult å høre! Ikke vær sur, Nick. Så der, ja. Jeg sa, kom til meg! Too much to bear. Hei, Nick! Jeg er tilbake, Halla! Hvem er du? May I inquire if perchance you retain among your traveling companions a man who answers to the given name of Gale? Han står bak deg! Hvorfor står han bak deg? Det er det ikke! He's resting a cap! Så står han bare der. It would be my pleasure, I suppose. And I would confirm it to be so. Please. Okay. Elminster? The very Elminster. Same Gale. And a fair Elminister. Bit miffed he is, too. Oi, shit. Hvis en britte sier at den miffed, da den sur, ass. Boots to so many miles of country road on your behalf. She sent me, Gale. You know of whom I speak.
Er han her en potensiell party member? Det finner vi sikkert ut. Dette er jo en stereotypisk wizard. Mm. Det er Gandalf. Det er Gandalf med så liten sånn ting på hatten. Ja. En liten rufs. I'll turn a deaf ear to the clarion calls with which my scorned stomach beseeches me. Graver matters are at hand. Gale, my boy, I've come to address a most pressing matter. I'll speak as plainly as I can. Please do. Forswearing the accustomed frills that decorate my speech. Please do. Okay. I'm here on behalf of Mistra. The message and the charge I bring you Eriksen. Ja, a.k.a. The Goddess of Fucking Magic. Yes. Han trodde hun kunne vise han everything there is about magic. Det er sånn der, han fikk alt, men han ville ha litt til. Ja, litt til. Han lå med magi. Ja. Han ville rett og slett, hva er magi? Mm. Så i essensen, liksom. Ja. Og det er det som curse han til å måtte ete magical artifacts. Gale, through his own doing, has become a living explosive that could wipe from this world this very gathering, and much more besides. For his folly, Mistra forsook him, but now she has decreed he is to be given a chance of redemption. Mistra will consider forgiveness. She would consider what she considers to be forgiveness. You must know that the absolute is more dangerous than you can possibly conceive. It threatens all who live, even those who are undying. It threatens the gods, the weave, the very fabric of the universe itself. No pressure. That is why I have come here to charge you, Gale, with its destruction. It is Mistress belief that only you can. Hvordan da? I will be the absolute destroyer. I love the ruler. The orb. Orb. Precisely. That which renders him so dangerous is an orb of Netherese origin that is buried within his chest. You must find the heart of the absolute, whatever that may be, and use yourself as the suicide mission that will burn from this world. Yours must be the sacrifice that will undo the absolute, and for your sacrifice you will be redeemed. Such is Mistress' promise. Men en del av meg har jeg lyst til å se han eksplodere. Ja. It is done. Det må jo være magnificent. Both charge and charm have been committed. Er det Vegeta explosion er det jeg tenker da? Mm. Ja, ja, ja. Går Super Saiyan? Super Saiyan Gale Super Saiyan? Ja. Shepherd him well on this. Strangest. Jeg liker alt av det jeg har sagt av Dragon Ball, det er det du husker. Ja. Super Saiyan God, Super Saiyan. Ok, den. Han poppet ut. Tok han maten vår, altså? Det var han gjorde, ja. Føler du den historien til Gale er litt sånn der, oh no, anyway. To the shadow cursed lands, ja, greit. Oi, det hørtes ikke superhyggelig ut, altså. Men det er kanskje ikke ditt du vil. Er det derfor alle dyra dør? Mest sannsynligvis. Åh, kan ikke jeg synge litt, og så blir de levende igjen? Hvordan lærer jeg meg den spellen? That don't impress me much. Ok. Long road ahead. Nei, ned! Vi må ned! Nei, Sven! 1, 2, 3, 1, 2, 3! Så skjer automatisk! Åh, han! Nick? Skal jeg tekste deg nummeret til Ekkønn-psykologen, og så kan vi få en time til Svens? Rosimon Monster! Oi, her kan vi klatre opp, faktisk. Kan vi klatre? Det er en pus! Er det en pus? Åja, men vi har jo nøkkel. Eller Svens har nøkkel. Nice! Ja, men I have the key! Nei, gå og prat. Men den viser som evil. Hva gjør den? Vent da, jeg har en animal friendship. Ambushing? Dette er egentlig en...
dette er egentlig en ambush. Åja, skal vi hoppe inn og... Er de slemme, altså? Eller skyte herfra? Ok, vent da. Hvis jeg hopper inn først, så kan jeg prøve å bruke animal friendship på de. Prøv det. Ja, det er jo... Hvis ikke du blir angripet med en gang. Spell set them off. Hva er det som set them off? De kaller... Eksamen. De tells ikke som animals. Nei! Ja, der da! Halla! Yeah! Her er party! Oi, det var så mange rommet. Collect! Oh, be careful! Svens, calm down. Men hvis vi dør så hardt at vi kommer tilbake... Simsalapen! Oh my god. Ok, greit. You're about to be fucked by Svens, står det der. Same fireball. Simsalapen! Oh my god! Men var det ingen som døde? What? Nei, det var det de advart om, var det ikke det? Oi, men de er alle unstable. Hvor er Scratch? Men det blir i hvert fall en min. Hvor i all verden er Scratch? Du skal døde. This is so exciting. Where is my dog? Oi. I helt plass. Ja, bare... Oi. De frosta. Ok, så de dør ikke, ja. Nei, de gjør ikke det. De power opp. Ja, det gjorde de. Take it out. Hei, puss! Yeah! Det er noe litt sånn satisfying med å bare... På starten av en runde, bare... Pju! Oi, jeg fant av Holy Bible 3. Holy Bible! Bibern 3. Return of the Christ. Oi, det er battle her. Er det fights? Oi! Oi! Au! Neimen! Ja, de er der! Au! Ja, de er helt der nede! Det er gif. Det er gif. Gif. Åja, sånn, dette er ikke det. Født! Carl. Oi, men jeg er veldig høyt oppe da. Det hadde vært veldig synd hvis jeg bare kastet en meffet ned på deg. Parry, du parryer et monster. Wow! Hvordan? Warrior Ithdul. Yeah. Hey guys, Ithdul! Ja. Fy faen, de er godt trent, altså. Hva var det for et skudd? Carl, hvis du er utrolig god til å skyte. Ja. Hallo. Oi. Scratch is here to help you! Oi. Yeah. Hva var det de sa om artefakt? Det fikk jeg ikke med meg. Within the artefakt as a feeling stirs? Yes. Det var tydeligvis litt uncertain her. Your curiosity is getting the better of you. Do not let it. Stay away from the Githyanki. Neida, det gjør så bra. They're hunting you. They want the artifact. They'll stop at nothing to take it from you. Jeg er ikke egentlig så redd for dem. Hidden passage. Hidden passage. Lukt, ok. Den der aldri stoppet oss. Oi, Greshy Gigglek! Vi er i crashen. Ok. Er det det som er veien til crashen? Det er hvertfall en av dem. Ja, skal vi bare gå og se? Oi, alt er rødt her. Oi. Ok, men de ser jo ikke dette, gjør de det? Been infected! Fucking 5 times! Ok, da. Når vi får noe viktig informasjon her. Oi! Wow, hun er ikke redd. Men du har ikke sett meg prate, din... Kiss! Sa Isildur til Sauron. Ok, du så veldig smøkk ut. Oi da, ok, så hele crashen er imot oss. Neida. Det er bare to, never mind. Ok, Warrior Quen. Death rains from above. Warrior Quen. Warrior Quen. Scratch. Senior the Warrior Quen. Hvordan uttaler man det der navnet der? Raider Gerath. Grath. Raider Grath. Vi slåss for sånn i et kvarter bare hele tiden mens vi slåss. Raider Grath. Vi plukket opp den elegante kiste. Kan ikke du se om du liker den? Wow. Hun likte den meget bra. Jeg hadde også den trekiste. Kanskje du liker den bedre? Ja.
Det er et språk, altså, det er ikke pent, men det er et veldig morsomt språk. Det er et veldig språk. Dansk, verdens mest språk. Ja. Vet du hva god stab? Gå bare, fucking bare stabber. Bare stabber med kniven. Treffer en gang. Der. Yeah. Jokes on you, guru. Faen, jeg får litt sånn dårlig samvittighet på hvor mye vi... Neida. Det er de som... Oi! Ja. Ja, det var en heavy crossbow, men still. Oi, se her, dette er et svært sted. Oi, og det er jo en crash. Det er en crash. Jeg har ikke sagt så mye frame of reference på størrelsen på crash. Nei, det... Ja, jeg har sett et par i denne her. Ja, sånn helt middels crash. Ja, kanskje vi skal komme oss opp i høyden. How to track an illithid, det er litt kult da. Oi. Et bok. Skal jeg gå inn og stjæle boka? Og de følger med. Vent. Så gå inn og stjæle boka. Gjør det. Stjæle boka. Ikke bli med bjørn. Ok. Var nesten bjørn ble med. A handwritten tome documenting various tried and tested ways of tracking mind flayers. Ok. Det var ikke så mye mer spennende enn det. Det er en elegant kiste. Ikke rope ut ad. Carl, de så deg. Var det meg de så? Ja. Fuck. Ta den her, dama! Jeg er fortsatt ikke kommet. Jeg har fortsatt ikke sett meg. Shit. Da kommer en usynlig kiste fra ingen steder. Oi. Nei vel? Dijon! Gjør det. Det er kul nå. Oi, fy faen. Ikke se meg. Wow, stealth explosion! Er det her det er party? Oi, parry. Oi, 280 XP. Wow. Wow. Jeg holdt på å si, hvis du hadde en kraft hvor du kunne kurere alle sykdommer med prompen din, hadde du... Ja. Altså, da hadde vært helt greit, men hadde du vært flau over det, eller det var sånn? Ja. Neida. Veldig spesifikk power fantasy. Ja. Ja, men det er bare sånn... Alle vil jo ha kraften å kurere alle sykdommer, men hva hvis du måtte gjøre noe skikkelig flaut for å få til, da? Men ok, nå har han brukt opp den skill to parry. Ja. Så da kan jeg kaste den kiste igjen. Åh. Yeah. Det verste er at det skader fryktelig mye damage. Det gjør det. Det er ikke bare en vits noe mer. Før jeg kommer prompe bjørnene. Prompe frem igjennom sagorna. Og vi får fisa med. Promper rumpen og rumper prompen. Tittar på kisen og gir honom fisen. Boom! Yeah. Jeg likte at for å treffe henne så måtte jeg gå helt inn i ansiktet hennes for å treffe med bua. Uff da, det ligger en død tiefling her inne. Ikke glem, din kiste, Mester Svens. Kiste, Mester Svens. Ja, og det er til og med flere kister her. Tror du at du noen gang blir så sterk at du kan hive troll? Nei. Joa. Ok da. Ikke med den innstillingen. Nei, det er sant. Vi må ha trua. Jeg fant mat her, gutta. Grilled miniature giant space hamster. Oi. The corpse regards you. Oi. En vanlig person. Blood of Lathander. Blood of Lathander. Guarded by monks. Oi. Decided to look for it. Riktig, ja. Yo, yo, yo. Hey guys. Oi. Oi. Gjett hva vi har gjort, da. Ja, det er ikke mitt. Det er de ikke, nei. Ja. Bare så lenge de ikke går ut av døra, så går det greit. Oi, se her, ja. Et bilde på veggen og greier. Oi, small portrait of Vlakith. Og det er Vlakith. Det er dronninga, det. Det er kult. Hun har et jævlig kult navn, som jeg må på si. Hun heter Vlakith the Lich Queen. Oi. Kult. Se på hun. Oi, vent, det er et annet i bildet. Ja, dere ser på sånn bildet. Hva er det som er her? Ok. Det ser som en sånn... They draw a new face onto the portrait. Wow. Det er slemt, men... We're gonna really piss him off. Hvorfor tenker jeg så høyt på det? Ok. Oh no! Oi, nei, det var ikke meant to be, dere. Just as you find your flow, you slip. Oh no! Du datt når du tegnet. Åh, jeg prøvde dere! Det var bare dårlig gjort. Og det var fint sånn pizzateppe. Ja, det var det. Hva er det som skjer her? Her var det mye rart. The Infirmary. Oi. F5? Oi.
Hva er dette for noe, den trona her? Så er det The Gusty... Oi, dette var han å sette. Prøv å uttale den, Carl. Hæ? Inn til høyre der. Hva heter hun? Gustil Stornugås. Vertical incision. Oi, hun var litt kul, faktisk. Ja, hun var fett. Ja. Kan ikke du... Knask eller knep? Do you have a question? Or are you just going to stand there, gawking? Ikke sett en sånn gif før. I got a tarp, I need removing, can you help me? Now this is the story all about how my tarp on in my eye needs removing. Skal jeg bare ta en tre med en gang? Ja. Ja. You must be desperate to seek my aid. Wow, hun var søt. You appear to be functioning far beyond the capacity of others I've observed in your condition. How fascinating. Either your tadpole is special. I like to whisper everything I say. We must find. Jeg har lyst til å røre litt rundt i hjernen. Ja. I will ensure you're cured. Okay, and the second ticket is... Noen ganger er det litt deilig, Basho. Time is of the essence. Okay. Oi. Skal du sette? Oi, så hele apparatet her er en sånn... Side-move, faktisk. Wow. Skal jeg prøve? Synes du det er gøy med prop? Ok, la oss se på det ikke når du setter seg noen ting. Flesh and pockmarked body. Oi, gud. Oi. Feel your parasite stare. Oh, my parasite. My experience in operating this machine is unparalleled. Er den i live? Den ser ganske i live ut. Will it hurt me? More than seramorphosis. Ja, men kommer jeg til å miste det andre øyet nå? Eller hvor ille kan det være å legge seg i en Cthulhu-stol med det? Your body grows cold. Its warmth sapped by the cold metal seat. Lea museet. The machine. Nei, uff da. Hater det. Oi, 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 å nei, å nei. Har du sett Moya? At all times. The Zathisk will do the rest. The tadpole squirms and contracts. It's trying to hide. Hvis den tingen der hadde hatt edderkopp her, så hadde det ikke vært aktuelt. Nei. But it's doing so blindly. Without direction, your faculties could be permanently damaged. Oh, Gud. Oi, oi, oi. Groans and bends and pressure. And agony. Og nei, kommer den ikke til å dø igjen? Oi. Oi. Saving throw. Ok. Jeg har en del. Ja, ja. Kom igjen. You got this. You got this, Nick. Det er skummelt. Ja. Oh, nice. Ok, we're in. We're in. Okay. Oh. Ikke flere nå. Ikke flere. Du havner i disse situasjonene, Nick. Ja. Waves of torment. You search for the parasite's lurking presence. The device searches too. You sense its hunger, its craving. It wants the tadpole. Maybe something more. Oh dear. Oh, ignore the pain. Think of the tadpole. Think of it purged. Nå begynner jeg å få litt dårlig vibber her, altså. Ja, ja. Sticking its teeth into your brain's exposed tissue. Oh god. Oh, fy da. Sucks greedily. You feel yourself ebbing away while the parasite grows stronger. Oi. What? Begynner du å bli til mind flayer nå? Det er jo det motsatte jeg vil. Okay, stay calm, Nick. Ja, vil du det, eller skal du komme deg ut? Da tror jeg det er you're too far in. Dette er for spennende, dere. Ja, ok, kom igjen. Å, Gud. Nei! Nei! Har du inspiration? Nei! Jeg har ikke det, vet du. Du ser hva som skjer. Hvorfor ser hva som skjer? Å, oh, du blir helt grønnsmart nå. Å, nei! Å, boy. Å, Gud. Fokus! Procedure is almost complete. The tadpole quivers. Different magic is building within it. This one is ancient. Oi, hva er det som skjer da? No more. Oi. Oi. Complete disk extraction. Ja, fordi det er konstitusjonen, den har jeg ikke noe på. Så har jeg focus on this ancient magic, feed it with your own. Den har jeg 4+ på. Oi. 18!
Wow. Ah, okay. Med ikke noen bonuser. Og ikke noen bonuser. Wow. Roll 20 nå. Ja, herregud, hva er oddsen for at dette her går da? Åh, så klart. Åh, det var ikke så langt enn oss. Wow. So now I am the dead. Ja, kommer du til å dø nå? Oi! Oi! Å nei! Oh boy! Tror du dør? Herregud, nei! Å nei! Enough! Oi! Oi! Wow! Ble du redda nå, vår planar friend? Herregud! Swims back into focus. You are intact, no longer whole. The temple it lives on. Åh, jeg håper ikke dette er en fæl debuff. It lives on. The state disk! What have you done? Men hva har jeg gjort? Your life's work gone, and yet you live. And so does your parasite. Wait here. I will gather my tools. Oh god, this might not be good tools. That was not wise. Oi. Wait, that was not wise. You were lucky I was there to save you once again. Parasite, brimming with magic. Take it. Ja, nei, altså. Joink. Jeg stoler ikke lenger på denne Guardianen. Siden de jobber så hardt for at du ikke skal bli kvitt Parasiten. Men det så ut som at Nick var på vei til å dæve der, da. Ja, det gjorde det, men... Men kanskje det er liksom Guardian som gjør det også, ikke sant? Som beskytter sin egen parasite med ditt liv. Det er også en parasite-specimen, det er mange av de. Jamen, så sykt! Wow. Nei, jeg skal bare ignorere det. Hjelmen min begynner å bli ganske full nå, så jeg liker det. Oi, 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 oi. Are we gonna lose him? Jeg havner alltid i disse øyesituasjonene, ja. Altså. Ja, det gjør det. Du har opplevd mye spennende. Ja. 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 Du låste døra bak oss.